Når vi først satte i gang, så gikk det veldig fort til vi hadde et tog, kommersielt tog opp og gå. Siden 2017 har Colicare kjørt godstog fra Italia en gang i uken. Det har gått så bra at de fra høsten har vel sette opp en ny ukentlig avgang. Godstoget kommer i stand fra den spede begynnelse i 2015-2016, hvor vi tidligere jobbet med en samarbeidspartner på Italia og fant fort ut at volumene og produksjonen i Italia var såpass store at vi ønsket å sette i gang med en egen løsning. Det går fra Parma lørdag morgen og anløper ankommer her på Rolvsøy hver mandag 05.30. Toget har med seg så å si alt, eller betyr at mye matvarer, mye produksjon av matvarer i Italia. Det er veldig mye produksjon av bildeler i Italia. Det er stålprodukter, flisprodukter. Så vi vil si at sammensetningen på toget er stort sett det du kan kjøpe i butikken i Norge der. Vognene kan ta rundt 60 tonn hver, noe som tilsvarer 1500 tonn per tog. Lengden er begrenset til 20 vogner, men Colicare ønsker å sende mer gods med jernbanen til Norge. Vi vurderer et tog til i høst, med en annen type avgang litt tidligere i uken, som vil være oppe i slutten av uken, nærme fredager her på Rolvsøy. Med samme type lengde og samme type kapasitet som det vi har i dag.